Takk, president. Det hadde vel ikke vært helt urimelig om statsråden hadde regnet på det som statsrådens eget parti har lagt frem som første forslag, men la nå det ligge nå. Statsråden har vært opptatt av at vi skulle ha en nasjonal lovgivning innenfor dette området, og for å si det litt uparlamentarisk, president, det har jeg ikke sett snurten av. Og jeg vet at statsråden har vært opptatt av både personvern og virkemidler i forhold til kriminalitetsbekjempelse, og jeg kan absolutt anbefale en felles pakke, men jeg ser at statsråden enten ikke har villet eller ikke har ønsket å få til den pakken i egen regjering, men ser at pakken nå ligger klar i Stortinget. Og da gjenstår det for meg på en måte å reflektere over at det som står igjen hos statsråden, det er motstanden mot EU og et direktiv derfra. President, jeg tillater meg nok en gang å spørre statsråden hvor det ble av dette nasjonale alternativet til en nasjonal lovgivning. President, det ville nok være veldig spesielt hvis jeg setter i gang på egen kjøl i Samferdselsdepartementet en utredning om et alternativ når flertallet i regjering hadde sendt et forslag over til Stortinget med en tilråding om hvordan denne saken skulle håndteres. Så har jeg allikevel dristet meg til å komme med noen punkter for hvordan jeg mener et slikt nasjonalt forlik kunne se ut, en nasjonal lovgivning, og det har jo også det som i dag er et mindretall, etter som jeg skjønner, ført samtaler med nettopp Høyre på. Og det vil altså da innebære for det første at politiet får tilgang, slik som de har i dag. For det andre at de får tilgang også til IP-adresser, som i dag blir slettet fort, at sletteplikter blir utsatt. Altså de 3 elementer i seg selv ville bety at en fremdeles som i dag har den muligheten som politiet har til å følge opp ulike saker. Og jeg må bare si at i de rundene som jeg har vært, de møter som jeg har vært på, så har det ikke vært direktivet som har vært politiet sitt ønske nummer 1, men det har vært et lovverk som ivaretar at de har tilgang på ulike data. Representanten Schou. Ja, president. På det tidspunktet hvor statsråden lanserte den nasjonale lovgivningen, så hadde ikke regjeringen lagt frem sitt syn, så det var full anledning for statsråden til å synliggjøre hva som var det nasjonale direktivet. Men jeg følger opp på et annet område, og det er at det er en rekke pasientorganisasjoner, Datatilsyn, Legeforening, har rettet krass kritikk mot regjeringen for å ha vedtatt lovendringer som innebærer alvorlige brudd på personvernet og taushetsplikten i helsetjenesten, og Senterpartiet hevder å være mot datalagringsdirektivet av personvernhensyn, og vil derfor ikke gi politiet innsyn i trafikkdata. Hva er da begrunnelsen for at Senterpartiet ikke vil lagre informasjon om hvem du har ringt, når? Mens det er greit å lagre og spre informasjon om dine psykiske problemer og andre helseopplysninger. Statsråden har også vært statsråd innenfor dette området tidligere, så jeg imøteser en begrunnelse. Statsråd. Ja. Vær så god. President, la meg understreke en gang til at jeg mener det er viktig for oppklaring av kriminalitet å gi politiet tilgang til data, og også utover det som de får i dag, med altså utsett sletteplikt, og med tilgang til IP-adresser. Så synes jeg at nettopp helseregister og ulike pasientorganisasjoner og deres anliggende, ja, det forteller jo til fulle hvor forsiktige en må være i forhold til lagring av sensitive personopplysninger. Altså her er jo en utvidet kommunikasjon basert på lagring av den enkelte av oss, både lokalt og sentralt, ikke minst i helseregister. La de være en påminning om at vi tenker oss veldig nøye om før vi innfører noe vi ikke vet konsekvensen av.